Hør, hør! Endelig kommer Høgskolen i Østfold med et helt nytt studietilbud innenfor teknologistøttet læring. Studiet er på 30 studiepoeng, er delt inn i to emner. Det første emnet heter nettpedagogikk og nettundervisning. Og pandemien den har vist oss at det er viktigere enn noen gang før å kunne beherske og undervise på nett. Og du vil ha muligheten til faktisk å kunne lage ditt eget nettbaserte undervisningsopplegg som du kan ta med ut i din praksis. Emnet profesjonsfaglig digital kompetanse, eller PFDK-MOOC, er emnet for deg som har lyst til å utvikle din profesjonsfaglige digitale kompetanse, både generelt, men også mer knyttet til faget eller fagene du underviser i. Emnet bygger på rammeverket for lærerens profesjonsfaglige digitale kompetanse og de nye læreplanene, altså LK20, så vi håper du har lyst til å bli med og utforske og utvide din profesjonsfaglige digitale kompetanse sammen med oss. Fleksibelt opptak til nettpedagogikk og nettundervisning, den har allerede startet. Du kan søke på denne adressen som du ser på skjermen, og den er åpen fram til 1. september. Ønsker du å søke PFDK-MOOC-en vår, så starter søkningen til den opp 1. desember. Så bli student hos oss da vel! Og da håper vi ses til høsten!